Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, det er mandag, noe som vil si mat på mandag, som vanlig. Og i dag så skal vi lage en suppe. Vi skal teste en ny suppeoppskrift som jeg og Guro fant opp mens vi gikk på Kiwi i stad. Og vi skal sammen finne ut om dette er vellykka eller ikke. Vi liker å tro at det kommer til å være vellykka. Det er litt ingredienser, men jeg kommer til å gå gjennom dem etter hvert som vi lager suppa. Jeg har en kjele, oppi der så har jeg nå 3 spiseskjeer smør. Og det skal få lov til å smelte. Den suppa her kan du fint lage uten kjøtt, men vi kommer til å ha oppi små kjøttboller som jeg kjøper i Sverige på sånn hermetisk boks. Jeg pleier egentlig å ha dem i grønnsakssuppa som jeg lagde mye til meg og farmor. Dette er jo også en slags grønnsakssuppe, men det blir jo da selvfølgelig ikke grønnsakssuppe fordi vi skal ha kjøttbollen oppi. Smøret bruker et halvt år på å smelte, så jeg tror jeg går gjennom ingrediensene likevel, ja, fordi at jeg blir utålmodig bare å stå her. Grønnsakene vi har er 1 medium søtpotet som vi skrelte og kutta i passe store biter. Vi har 4 små gulrøtter som jeg delte i 2, og så har jeg skåret opp i ganske tynne halvmåner. Og 2 medium løk. Senere så skal vi også ha oppi litt grønnkål. Spinat, da bruker jeg frossen, for det var det jeg hadde i fryseren, så jeg gadd ikke å kjøpe inn. Men du kan selvfølgelig bruke fersk. Jeg har tatt opp 3,5 av disse klumpene. Jeg har også finkuttet en chili som vi skal ha oppi, men det er igjen litt senere. Nå har smøret smeltet i kjelen, så nå heller jeg oppi alle grønnsakene som jeg hadde på tallerkenen her. Altså gulrøttene, løken og søtpoteta. Og så rører jeg. Og nå skal det få 2-3 minutter før vi går videre. Nå har det gått 3 minutter, så nå skal vi krydre. Vi skal ha 1 spiseskje hvitløkspulver. 1 spiseskje paprikapulver. 1/4 teskje salt. Og 1/2 teskje pepper. Røre, røre. Så gir det 1 minutt til. Vi smaker jo til suppa senere, så hvis vi trenger å ta opp noe mer av krydret, så gjør vi det da. Nå skal vi ha opp i vann. Vi tar opp i 1 liter. Buljongen jeg skal bruke, eller fonden jeg skal bruke, er kyllingfond. Du kan bruke hva du vil. Grønnsak, kjøtt, kylling, whatever. Du kan også bruke buljongterning hvis du vil det. Vi har bare sjekket på baksiden her hvor mye fond vi da trenger i forhold til hvor mye vann vi har brukt. Og da skulle vi ha 1,5 dl fond. Og så rører jeg litt sammen. Nå skal dette få 15 minutter til å koke, før vi skal ha oppi litt mer. Suppa har kokt i 15 minutter. Nå har vi oppi 2 gode never med grønnkål. Spinaten. Chilien. Og kjøttbollene. Og så skal det få lov til å koke videre i 10 minutter til. Suppa har kokt ferdig, så nå skal vi ha oppi litt krem fraiche. Da starter vi med 2 spiseskjeer, og så skal vi smake etterpå og sjekke om det er noe mer vi trenger. Vi smaker etter at vi har hatt oppi krem fraichen, for da har jo den vært med på å balansere ut smakene. Det lukter utrolig godt her. Jeg smaker bare på krafta først. Jeg tror det trenger litt mer smak. Jeg tror jeg vil ta i hvert fall mer hvitløk, kanskje litt mer salt og pepper også. Vi tar oppi 1/4 teskje salt til, 1/2 teskje pepper til, og 1 spiseskje hvitløk til. Rører jeg det inn, og så skal vi smake en gang til. Jeg driver og steker et hvitløksbrød til en annen video som dere ikke har sett enda, nei, men som kommer etter hvert. Men nå skal vi smake på suppa. Den ser jo veldig god ut. Det lukter fortsatt veldig godt her. Og nå skal vi smake, prøve å få med litt av hvert da. Det er jo ikke bare bare, for det var så mye forskjellig oppi her. Jeg tror jeg og Guro har vært veldig flinke her, altså. Det hjalp helt klart med litt mer krydder. Det eneste jeg kan si er at med størrelsen av grønnsakene jeg delte opp, så kunne de kanskje bare kokt først i 10 minutter, og så hatt opp i grønnkålen og den, og så fått 10 minutter til. Her får vi lov til å skryte av oss selv, og den her var skikkelig god.
Hvis det er noen av grønnsakene vi har brukt som du ikke liker, så kan du selvfølgelig sikkert ha i noe annet, men jeg er veldig fornøyd med den kombinasjonen her. Hvis dere prøver å lage suppa, så legg gjerne igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!